Hallo! Los Croconos i Benihof her. Nå har vi vært innenfor ja, porten her. Vi begynner på femte uka, for vi bor jo her. Så da, nå har vi fått testet Spanish Lockdown. Og det vi har hatt rask fokus på er at vi må spise bra. Kostholdet er kjempeviktig. Spise blodsukkerstabilt hele dagen. Få i oss bra byggeklosser. Ikke leke at det er helg hver dag. Fokus på aktivitet. Og har laget oss gode vaner og rutiner. Og mor her, hun har satt klokka på 6:30. Da spretter hun opp og ut og bort det også. Jeg setter meg ned og skriver i drømboka. Jeg tar skriver ned planene for dagen, hvordan jeg skal organisere dagen, og så tøyer jeg samtidig som jeg hører på motivasjonsvideo. Masse, fyller hodet mitt med bare gode ting egentlig, og så gjør jeg meg litt av treningsøkt som tar 10-12 minutter bare for å vekke kroppen. Det er ikke trening, men det er for å bare få gjort noen ting. Og så har jeg begynt å ta med et kaldt bad og ha kontroll på pulsen da. Etter 14 dager så har jeg kontroll. Jeg står opp klokka 7 da, og tar meg først en cirka 20 minutter med litt tøying, litt sånn yoga-aktig ting. Det hører jeg også på noen positive ting for hodet. Bestemte meg akkurat når vi gikk inn i lockdown, jeg skulle prøve å utsette meg selv for noe som trigger meg litt. Og det var rett og slett å ta en kald dusj på morgenen. Og så utvidet jeg den til å bestemme seg for jeg skulle prøve meg en hel uke uten å bruke varmvann når jeg dusjer. Det har nå er jeg inne i femte uka med det, så jeg har ikke brukt varmt vann i dusjen på litt over 4 uker nå. Jeg har de her to små da våre, eller små, de begynner å bli stor, 11 og 12 år, Erik og Karline. De har også tatt kjempetak. De har jo hjemmeskole og er trigget til å ta ansvar selv på en helt annen måte enn de er på, til vanlig på skolen. Så de også står opp tidlig. Står opp rundt 7 og setter i gang med skolearbeid for å prøve å være mest mulig ferdig med ting før de har en sånn felles grep på via nett. Det å ta ansvar for egen sånn studiedag og gjennomføring, de kommer til å vokse på det, eller de har vokst på det allerede, og helt vilt. Norske skoler og Harles har gjort en kjempejobb med å lage bra undervisningsopplegg for ungene. For oss som familie så har vi jo mer kvalitetstid enn vi noen gang har hatt. Man skulle tro at man kunne bli lei av hverandre etter så lang tid, men det er fascinerende hvor bra det har gått. Ja, vi har hatt det kjempebra egentlig. Hverdagen er hverdager, og så har vi koset oss i helgen med typ film på kvelden og sånt på fredag eller lørdag, sånn som vi har gjort med taco på fredag og pizza på lørdag. Ellers er det arbeidsdager. Vi er jo vant til hjemmekontor, vi jobber jo på hjemmekontor ellers. Nå er det bare blitt enda mer bruk av videomøter og sånt som vi har kunnet gjort. Heldigvis så har vi det innenbord, så vi hjelper jo med folk både i Norge og aller mest i Norge, men litt her også i Spania, med folk som har lyst til å gjøre noe med livsstilen sin. Lyst til å gjøre noe med kostholdet, lyst til å gjøre noe med aktiviteten, for det kan vi guide på online. Vi feirer 10 års bryllupsdag blant annet på Zoom med rundt 60 stykk som var med. Noen hadde kledd seg opp i bunad hjemme i Tromsø, champagne, øl. Nei, det var knallbra, veldig hyggelig, og til og med 15 stykk ble med på nachspiel til slutt der, så vi drev på til klokka 1 eller noe sånt nå. Begynte klokka 8, så det var rå trivelig. Og vi har hatt mange sånne der type møter, lunsjer og frokoster, så vi kan møte teamet og folkene hjemme i Norge og familie. Akkurat når denne lockdownen startet, så hadde vi bestemt oss for at nå starter vi med de treningene vi skal ha i nærområdet her i Benihof her. Fysisk treninger og med frokostklubb og så videre, for nå er vi klare, nå har vi forberedt oss. Og så kom lockdown, så nå vet vi ikke når det skjer da. Men da måtte vi snu oss rundt og gjøre andre ting. I tillegg så er treningsreisen vår som vi skal arrangere i Gordomar i mai mest sannsynlig avlyst. I hvert fall så er det flere fra Norge som har fått beskjed om at det er kansellerte flybilletter. Da kommer de så ikke hit. Så vi får se. Vi prøver igjen til høsten og håper på bedre tider da. Og ellers så trener vi så godt vi kan. Vi har en del utstyr hjemme her. Det går an å bruke ute da når det er tørt og fint. Det har vært mye regn og det har vært en prøvelse. Da er det tøffere å finne på ting å gjøre inne og trene. Men vi prøver å gjøre noe i hvert fall hver dag. Ikke revolusjonerende økter, men det er i hvert fall noe. Vi soler oss når vi kan og spiser flere måltider sammen. Ja. Leverte bilen ganske fort da. Vi har jo leiebil, så vi leverte den ganske tidlig i perioden. Sånn at vi slapp å betale på noe vi ikke får brukt. Og går til butikken, og det er bare egentlig superdeilig. Ta opp seg sekken og gå. Vi gjør det hver vår tur en gang for dagen. Så vi får oss litt trim og får brukt leggene litt. Så stay tuned. Stay strong, mener jeg.